Velkommen til Karmøy kommune informerer og vel overstått påske. Igjen har flere av oss hatt en annerledes påske, hvor det å holde avstand har vært viktig. I dagens sending så skal du bli oppdatert på smittesituasjonen her lokalt, hvordan dette påvirker barnehager og skoler, og vi skal også høre mer om folkepulsen. I dag er det tatt beslutning om hvordan skoledagene og dagene i barnehagen skal gjennomføres fremover. Velkommen til deg, Bjørn Andersen, kommunalsjef for oppvekst og kultur. Takk for det. Hva er beslutningen nå når det gjelder barn, ungdom og videregående skoler i Karmøy? Ja, nå har vi i dag hatt møte med FHI og helsedirektoratet og statsforvalter, og vi har lagt frem smittesituasjonen på Haugalandet. Vi har også tatt med innspill som vi har fått fra FAU, og fra, altså foreldrene, da, og fra ansatte og fra lederne våre. Og vi er av den oppfatningen at sammen med FHI og helsedirektoratet, at vi kan nå åpne for rødt nivå på alle trinn. Det vil si fra første klasse på barnehageskolen til og med videregående skole. Var det en vanskelig beslutning å nå åpne opp igjen? Ja, altså det er jo det å overvåke situasjonen hele veien. Nå har vi hatt flere treffpunkter gjennom påsken, hvor vi har diskutert hvordan smittesituasjonen er og hva dette vil føre med seg. Og nå er det kommet nye smittevernveiledere også, som gjør at vi må ivareta det på en god måte. Så, samtidig så ser vi jo at det er en bekymring i samfunnet på smittesituasjonen. Og det tar vi på alvor, og så vi tar alt dette med i de vurderingene vi gjør. Barnehagene, de er jo åpne for å klare å holde samfunnet i gang, og de gjør jo en viktig innsats sånn at helsevesen og andre med samfunnskritiske funksjoner kan gå på jobb. Men dette er jo en krevende tid for mange voksne i barnehage nå. Absolutt. Jeg forstår godt at en har hatt bekymringer i barnehagen når barnehagen har vært den eneste som har vært åpne omtrent i samfunnet. Nå åpnes jo alle opp på rødt nivå, så barnehage blir mer likestilt med 1. til 4. klasse, fordi 1. til 4. klasse skal ha heldagstilbud. Mens når det gjelder de andre klassetrinnene, så vil nok det bli litt mer hjemmeskole, sånn at vi får en gradvis åpning. Men vurderingen er at smittesituasjonen nå er sånn at det er fornuftig å åpne opp, og så vil vi jo da følge med videre. Ja, for nå som elever og lærere da kommer tilbake til klasserommene, hvor viktig er det å nettopp da overvåke situasjonen for å kunne sette rest i verk tiltak? Vi har et veldig godt samarbeid i Karmøy, og dialogen med legene er veldig god, sånn at vi har jevnlige treffpunkter og diskuterer hele veien situasjonen. I tillegg så har vi kontakt med de andre kommunene her på Haugalandet på alle nivåer, altså skolesjefene møtes, barnehagesjefene møtes, med kommunalsjefene møtes, rådmennene møtes, sånn at her er det veldig god dialog om situasjonen, og dermed så er vi i stand til å overvåke det som faktisk skjer. Det vi ikke vet er jo det som kommer. Men vi følger med fra dag til dag og nærmest fra time til time, og vi vil sette inn tiltak. Det kan være at tiltaket fremover ikke blir at vi stenger alle skoler hvis det blir en økt smittetrykk, men at vi gjerne går mer konkret inn på den enkelte skole som opplever smittesituasjonen. Men det er jo de vurderingene som må gjøres hele veien. Takk til deg, Bjørn Andersen. Vi skal få høre mer om pandemien, om smittesituasjonen og om vaksine. Håpet det er at nedstenging av samfunnet gir resultater, og at vi snart kan få en vanlig hverdag igjen. Velkommen til deg, smittevernlege Martin Eikrem. Takk. Påsken den er over, og ved inngangen til påsken så var jo Haugalandet preget av høye smittetall. Hva kan du si om smittesituasjonen nå? Vi har hatt et veldig stort utbrudd på Haugalandet. Det er på vei tilbake. Smittetallene har ca. halvert seg for hver uke etter at de strenge tiltakene ble satt i kraft. Og gjennom påsken så har det vært en nedgang jevnt og trutt, selv om tallene har hoppet litt opp og ned fra dag til dag. Nå er det viktig at vi tar
og den siste resten av dette utbruddet, og at vi er oppmerksomme når vi får symptomer. For det er fortsatt ikke sånn at du kan ikke vite om du har korona eller noe annet hvis du kjenner symptomer. Så da er det viktig å teste seg fort, sånn at vi får brutt smitteveiene som henger igjen i dette utbruddet her. Og så er vi litt spente og litt usikre på, når vi har hatt litt lite testing i påsken, hvor høye tallene vil bli nå den første uken. Det kan være et lite spenningsmoment. Og når det gjelder de strenge tiltakene så regjeringen bestemte for å se på Haugalandet, så gjelder jo det ut uka. Hvor viktig er det da å klare å overholde disse reglene nå? Ja, det er viktig å overholde reglene så lenge de gjelder. Og som sagt så er det veldig viktig at man får kvelt det siste av dette utbruddet ned. Fordi det skal ikke så veldig mye til før bare noen få enkeltpersoner kan sette i gang en ny spredning av viruset. Og samtidig så får vi jo også melding om at det er flere vaksiner å komme til landet. Hva betyr dette for innbyggerne i Karmøy kommune? Det betyr at vi som alle andre kommuner får et økende antall vaksiner levert til oss. Og det går ganske godt oppover nå. Så i uken som kommer nå så får vi 1600 friske enerdoser. Og da begynner vi faktisk å se at vi kommer ned i alder og at det går raskere. Det er gledelig. Etter hvert så er det jo mange nå som da har fått en eller to doser av denne vaksinen. Hva er føringene for denne gruppen? Kan de være sammen med familiene uten å risikere å smitte andre eller få smitte? Ja, der har regjeringen gått ut med noen anbefalinger. De kan du lese mer om på nettsidene våre. Men i hovedsak så går det ut på at man må forholde seg til de samme smittevernrådene som andre må når vi har spesielle regler i samfunnet. Men man kan, når man er vaksinert, så kan man være sammen med andre som er vaksinert, og da kan man også ha normal fysisk kontakt. For eksempel så kan man gi hverandre en god klem hvis man er sammen med en annen som er vaksinert. Det gleder vi oss alle til, tror jeg. Takk til deg, Martin Eikrem. Stemmer. Fra pandemien så skal vi over til folkepulsen. Og er du aktiv i lokale lag og foreninger, så er det bare å spisse ørene. For nå kan du søke om midler for å øke pulsen hos dine medlemmer. Velkommen til deg, folkehelsekoordinator Reidun Katrin Dahl. Takk for det. Hva er egentlig folkepulsen, Karmøy? Folkepulsen det er et lokalt folkehelsetiltak. Så gjennom et spleiselag bidrar til at idrettslag kan tilby ulike grupper fysisk aktivitet. Og hensikten med det er å nå grupper som ikke er med i organisert idrett fra før, og gi dem et tilbud der de kan være fysisk aktive, men også denne sosiale biten er viktig. Ja. Og Folkepulsen Karmøy det er et samarbeid mellom Karmøy kommune, Karmøy idrettsråd, Rogaland idrettskrets, og det har eksistert siden 2014. Så siden det så har vi gitt midler til mange ulike gode tiltak. Det er 11 idrettsorganisasjoner på Karmøy som har fått tiltak til nå. For eksempel innebandylaget til Karmøy innebandyklubb, håndballag på Åkeridrettslag og Kolles idrettslag, og Skuddenes rytterklubb har fått. Og hvorfor er folkepulsen så viktig, og hva grupper ønsker du at deltar? Ja, det er jo et viktig folkehelsetiltak. Det å nå folk til fysisk aktivitet, få de til å bli fysisk aktive, det er jo kjempeviktig for helsa. Også prosjektet det har primært 3 målgrupper. Det er unge og voksne inaktive, det er mennesker med nedsatt funksjonsevne, og det er innvandrere. Og nå står vi jo i en pandemi, og det siste året det har vært spesielt. Er det noen spesielle tiltak som du oppfordrer at idretten nå kan ta initiativ til? Ja, det har jo vært et voldsomt spesielt år for oss alle. Det er mange som har sluttet i idrett og andre aktiviteter. Så jeg tenker hvis vi klarer å nå flere inaktive, både unge og voksne, så hadde det vært kjempebra. Så håper vi jo på nye søkere i år. Og helt til slutt da,
Hvem kan søke, og hvordan søker vi? Jo, det er idrettslag eller organisasjoner tilknyttet til Norges idrettsforbund, og så ligger under Karmøy idrettsråd, som kan søke. Det blir lagt ut et søknadsskjema på Karmøy kommune sine sider, så det er bare til å fylle ut. Og det blir utlyst i dag, og søknadsfristen det er 20. mai. Takk til deg, Reidun Katrin Dahl. Vi er takknemlige for alle de flotte bildene som dere sender inn til oss via Facebook, og ønsker å dele noen av disse her nå.